Her har vi også en interessant variant. Jeg heter Espen Ester Pirelli Benstad, og jeg jobber som professor på Universitetet i Agder, som spesialist i klinisk seksologi, og så er jeg lege og familieterapeut og forfatter og mye forskjellig. Dette er da også en sånn som du må liksom ned i kvestålen for å se. Den heter Trafant, og den er ganske vakker. Jeg tror friluftsliv for meg, det er å legge fra seg. Altså legge fra seg mange oppgaver og være veldig, veldig fokusert på en ting, liksom. Som for eksempel å plukke sopp. Eller å seile. Altså en eller annen form for gjøring som man foretar seg i naturen. Og når jeg gjør det, så er alt annet borte. Dette er en brudskurv. Det er jo så vakre. Ja. Han synes hun har sånn kanellag på toppen. Ja, visst. Så ser du her, den har svamp. Disse har skiver. Riktig, det har jeg jo, ja. Vi hadde en fantastisk seiltur. Det må vel ha vært i 2014, ja. Og det var så utrolig fint vær. Hvor vi seilte ut til Danmark og over til Sverige og langs svenske kysten. Og det var liksom hver dag sa, hallo, dette er storarta. Det er fantastisk. Ja, veldig bra, veldig bra. Hvor giftig er han liksom sånn? Er det... Den er dødelig. Mm. Er det? Ja, det er den virkelig. Jeg tror vi tramper det der. Ja, vær så god. Jeg tror det beste turtipset jeg kan gi til noen, det er å se hvor alle turene er, og gjerne de som ikke er så langt unna. For vi har noe som heter dørterskelmila, som ligger mellom oss og den naturen der ute. Og jo nærmere det ligger, dess lettere det kommer over terskelen. Og har du først gått over den, så kan du kjøre lenger. Eller dra lenger, eller gå lenger. Mm-hmm. Jeg elsker nøtter. Smaker ikke nøtter? Mm-hmm. Men det var en sånn der... Den andre smaken er sopp. Ja, ja. For han var litt sånn tørr også. Ja. Det var rart. Mm-hmm. Hvis det var god. Ingen liten tanke.